Takk for det, president. Lovforslaget som behandles i dag, det omfatter en rekke lovendringer på folketrygdens område når det gjelder offentlig tjenestepensjon. Forslaget omfatter også noen mindre justeringer og lovtekniske oppdateringer i flere andre lover. En økning av alderspensjonen til de pensjonistene som har minst er et viktig og målrettet tiltak. Med forslaget som nå er fremmet, får vi på plass nødvendige lovendringer for å kunne gjennomføre Stortingets vedtak i forbindelse med statsbudsjettet for 2016 om at enslige alderspensjonister fra 1. september i år skal få økt minstepensjonsnivå med 4000 kroner. Lovforslaget omfatter også en nødvendig endring i lov om avtalefestet pensjon fra Statens pensjonskasse, som sikrer at også berørte AFP-pensjonister omfattes av den allerede vedtatte økningen i grunnpensjonen til gifte og samboende. Det er viktig for regjeringen at regelverket Statens pensjonskasse er utformet slik at det ikke motiverer arbeidstakere til å foreta uheldige og kostbare pensjonsmessige tilpasninger gjennom å skifte fra en stilling med den alminnelige aldersgrensen på 70 år til en stilling med særaldersgrense sent i arbeidslivet. Jeg er derfor glad for at regjeringen har fått tilslutning til et konkret tiltak i denne sammenhengen for å redusere en slik uheldig tilpasning. Forslaget innebærer at det innføres et krav om 3 års tjeneste i den nye stillingen før det foreligger pensjonsrett. Jeg vil understreke at forslaget ikke berører andre sider ved særaldersgrensene. Det er videre foreslått endringer i pensjonsordningen for sykepleiere for å legge til rette for at pensjonerte sykepleiere som gjør tjeneste på såkalte pensjonistvilkår ikke får avkorting i alderspensjonen. En ordning med pensjonistavlønning har lang tradisjon i statlig sektor, etter hvert også i kommunal sektor, og det er etter regjeringens syn rimelig at også sykepleiere som fortsatt ønsker en viss yrkesdeltagelse får samme mulighet. Det forutsettes at ordningen med pensjonistvilkår må være tilsvarende som i statlig sektor og i KS-området, blant annet må avlønningen skje etter en særskilt fastsatt sats. Det siste året er arbeidsmarkedet svekket, og ledigheten har økt. Ledighetsøkningen skyldes i første rekke redusert etterspørsel etter arbeidskraft som følge av nedgang i oljeinvesteringene. Regjeringen har denne våren foreslått flere endringer i dagpengeregelverket som vil gjøre det lettere å kombinere dagpenger med utdanning. I tillegg foreslår vi nå at adgangen til å motta dagpenger under etablering av egen virksomhet utvides fra dagens 9 til 12 måneder. Dette fordi mange av dem som nå mister jobben i oljerelaterte virksomheter har en utdanning og erfaring som tilsier at de har gode muligheter til å etablere vellykkede bedrifter på egen hånd. Lovforslaget omfatter, som også saksordføreren var inne på, enkelte andre mindre opprettinger og oppdateringer i folketrygdloven, samordningsloven, ligningsloven og lov om supplerende stønad. Og avslutningsvis vil jeg uttrykke tilfredshet med at komiteen slutter seg til de fremlagte lovforslagene. Takk, president.